President, det hjelper ikke å si fra, det gjør ingenting allikevel, er sitatet fra Odin i VG. Og det er et veldig alvorlig spørsmål. Jeg er glad for svaret til statsministeren. Det er viktig å se på skoleledelse. De har det overordnede ansvaret på den enkelte skole. Men det er også viktig å se på lærerens rolle, at de bygger opp læreren som en trygg leder i klasserommet og i skolesituasjonen. Og da blir mitt spørsmål når regjeringen går inn for, når vi skal ha mer etter- og videreutdanning av lærere, vil også dette være et sentralt del i den etter- og videreutdanningen, å ha trygge lærere som har kontroll i sine, og har ledelse i sine, i sin skolehverdag, og som det også vil nytte å si fra til. Statsminister Solberg. President, klasseledelse er også blant de tingene som er innbakt i etter- og videreutdanningsprogrammene som vi nå har. I tillegg så har vi altså et eget prosjekt hvor de skoler og kommuner som ønsker det får veiledning og støtte gjennom skreddersydde opplegg for å redusere mobbingen. Det viser blant annet hvordan man kan bruke nettressurser, veiledning i hvordan lov og regler er, men også hvordan vi bruker rektorutdanningen, og hvordan man kan hente inn bistand fra eksterne miljøer som er gode på dette arbeidet. Så begge deler må være med, og det må være det å ha klar og tydelig klasseledelse, det å ha en god rektorutdanning og ledelsesutdanning er viktig, og så er det rett og slett viktig at vi har hjelpetiltak. Og at kommunene som skoleeiere ser at de må bidra når enkelte skoler kommer skjevt ut.